kvote 2. Ah, det er gode altså. For vurdering er jo en del av undervisningen, det skal gå jo som hånd i hanske. Og så er jo elevene kommet på skolen for å lære, ikke å bli vurdert. Så det at det skal være en del av opplæringen, det er jo en kunst som vi må jobbe mye for å komme dit da. Spøkelseshus. Hvorfor jobber vi med vurdering? Altså, hva er formålet med vurdering? Det er egentlig vanskelig å snakke om formålet i entall, for når vi går nærmere inn på vurderingsforskriften og pakker den litt ut, så ser vi at det ligger flere formål inni der. På den ene siden så ser vi at vurderingsarbeidet som læreren legger opp til og som læreren gjør, det skal fremme læring og lærelyst underveis. Det betyr at det er et veldig prosessuelt formål. Men på den andre siden så skal vurdering også skje i lys av måloppnåelse. Altså sånn som målene er formulert i læreplanene. Og det skjer langs sånne bestemte stopppunkter og i møte med bestemte standarder. Så det er ikke så prosessuelt. Altså den underveisvurderingen, hvor mye vekt jeg skal legge på, skal det være med i, for det er jo noe med å se veksten i kompetansen. Og jeg synes jo det er vanskelig hvis de ikke får til å vise den kompetansen i en sånn type... Det er ikke alle som er like muntlig aktive, det er ikke alle som er like sånn på... Og noen bruker lengre tid på å komme dit. Ja, og så er jeg redd for at jeg ikke catcher den når de viser den i klasserommet da. Og at jeg da er opptatt med noe annet. Hvis det skal være en del av vurderingen helt til slutt også. Og som jeg snakket om før, det der med at de elevene skal ikke føle at de blir vurdert til enhver tid heller, at det ikke skal være en belastning når de går inn i det klasserommet. Nei, nei, nei. Og det skal jo være trening. Det er jo litt av klue. Det er lov å feile, og det er lov å... Og at jeg da kanskje må være bevisst da, og se den utviklingen i undervisningen over lengre tid. Vi har elever som er, når de begynner på skolen, er de 5,5 år i første klasse. Og da er det en ting som er viktig, det er jo at de er trygge på læreren sin. Det er trygghet og den relasjonen som læreren får. Og da får du et spenn, for det er et spenn i vurderingsforskriften. Du skal fremme læring. Vet du hva, jeg synes dere var skikkelig gode i dag. Læreplaner, de vil noe. De har store faglige ambisjoner. Og så legger de vekt på kreativitet, på samarbeid, på sosiale prosesser. Og de legger vekt på utforsking. Men vurderingssystemene på den andre siden, de handler om å ha systemer som fanger opp læringsprosesser. Og av og til så er det en slags spenning mellom de to. Fordi at vurderingssystemene, de er ofte individbaserte, og læreplanen er opptatt av sosiale prosesser. Så når vi skal snakke om formålet med vurdering, så kan man kanskje si at den nye vurderingsforskriften forsøker å ivareta begge disse sidene på en gang. Men mestring er jo helt avgjørende for læring. Og da må man få en vurdering som gjør at man mestrer noe, og at man kan komme videre. Ugla er en stor fugl med lysende øyne. Den ser godt i mørket. Stopp litt. Vet du hva? Nå hørte jeg at du sa ugla er en stor fugl med lysende øyne. Du hadde sånn spennende stemme når du leste. Jeg prøver å gi tilbakemelding akkurat når det skjer, når jeg hører at de får til noe. Så prøver jeg å gi tilbakemelding på når de får til noe bra i forhold til det vi trener på. Nå er det jo i de gruppene, så jeg har jo oversikt over hva jeg kan innenfor de gruppene. Men jeg har også en liten loggbok som jeg pleier å skrive etter når jeg er ferdig med stasjoner. Så pleier jeg å skrive noen stikkord i den hver gang jeg har hatt stasjon. Så fører jeg en liten sånn notis på hva jeg synes gikk bra, og hva enkelte fikk til, og hva vi må jobbe mer med. Så en loggbok er å anbefale. Men jeg tenker at vi må jobbe for at vi får så likt tilbud som mulig til alle elever, og at vurderingen som foregår gir det samme likeverdige resultatet. Da. Fordi at elevene skal inn på de samme skolene, de konkurrerer om de samme plassene. Så det er noe av det viktigste vi jobber med, det er rett og slett å sikre den likeverdigheten. Så må vi passe på at ikke vurdering blir vurdering av alt, fordi da er vi ute og kjører litt, rett og slett. Vi må passe på at vurderingen da blir en integrert del av opplæringen, for det er sånn at elevene ikke opplever at nå blir jeg vurdert, nå blir jeg vurdert i det og det, jeg skal bli penere, jeg skal bli flinkere, jeg skal bli alt. Det er også en spenning i dette her som er viktig å ta med seg. Også
tør å si at dette vanskelig for meg. Og hva vanskelig, og hva skal jeg gjøre for å komme videre? At man setter ord på det, det krever en trygghet I gruppa, det krever at vi gode samarbeidsarenaer på mange ulike områder. Og det tenker jeg at det noe vi som ledelse må legge til rette for, da. For å få til en diskusjon, refleksjon i læregruppa.